Da han som snakket dritt, og så knullet vi. Der da, kom bak meg. Det er deilig. Jakob! Gikk vi på ham. Nei! Det var sorry. Knakk anklene, ass. Det var sånn. Jeg tror faen meg jeg tok hele laget, ass. Jeg gratulerer med hjemmet sist da, kompis. Gratulerer med at du tappte. Gratulerer med at du tappte ved enda en gang, da. Mora, det er brunt rævel.